baking for hele livet. Det her er faktisk heving. Hevingen? Tre her. Ja, og så er det tre nye. Har du kontroll da? Ja. Du ser litt svett ut. Ja, jeg har fått seg en fin maskin nå. Nå er det resultatet. Å, skje da! Skulle tro du ikke har gjort noe annet bakbrød, men har du... Noen er lengre enn de andre. Men det er jo formen som de tenkte nå. Nå ja, så du, så du kan ikke... Men de her så jo skikkelig godt. Ja, de her er jo perfekt, faktisk. Ja, de er. Dere tror jeg nesten har lyst på skive nå, vet du. Bra. Åh, dere ser jo steingodt ut. Da var vi på vei. Klokka er 7.04. Jeg er trøtt, men det blir godt å komme seg nedover nå og få begynt å satt i gang. Det er klart det er det her man gjør tjent for i hele år, så det å få slepp noe og holde på å trene mer, det er jævla godt. Og bare suge og skyre inn, og selv om det blir både tungt og vondt, men jeg tror det. Da er bagasjen sendt gjennom, men jeg tenkte at vi er jo inne i koronatid, så det er ikke mange på Gardermoen. Men nei, det er jeg seriøst mye folk. Jeg fatter ikke at folk er ute og flyr nå i disse tider. Det må jeg si jeg er litt sjokkert over. Jeg er også urutinert, så jeg vet ikke hvordan jeg skal gå gjennom. Ja, det er et år siden sist jeg fløy. Nesten. Jeg var på Gardermoen, ja, det var en gang da. I Kusamo. Det er eneste gangen jeg flydde. Så det er spennende. Men nå skal vi gjennom sikkerhetskontrollen. Så da er det viktigste å skjønne for meg PlayStation da. Det er det som er kluet her nå. Hva tror du da? Hadde regnet i ett minutt, så hadde regnet, så håper jeg på å finne veien. Håper på sol? Ja. Har du pakket shortsen? Ja, jeg har med shorts. Ja. Og har med solkrem. Ja, da kommer vi langt da. Det er litt bleik nå, så det er du også. Ja, jeg har blitt blass. Tror du tro i femmer her? Ja, Oberstdorf på blassheten din. Kjem alltid. Jeg tror jeg blir bra for oss å få litt sol her. Ja, det tror jeg vi trenger. Jeg tror det er eneste som kan redde oss. Ja. Så nå fører vi sørover. Mye som minner om skiløypa her, i hvert fall. Her er du borti. Jeg sitter jo... koser oss i melmen. Mye til solbøk allerede. Ja, jeg ser vi begynner å bli litt rød i panna, da. Ja, det er rød i panna. Det er hvertfall grønt her. Det er golf. Det er grønner på andre siden, ikke sant? Kom sånn. Græsse grønner på andre siden. Ja, det ser sånn ut, da. Græsset grønner på min siden på din, i hvert fall. Det er grønt på din, skal jeg. Covid-test hun har gjort. Ja, ja. Var ikke i nesa en gang, nei. Steinar tynner langt i hersen. Ja, men de tok i godt i halsen nå. Nå er det vondt i halsen. Nå er det vondt i halsen. Sår hals. Sår hals. Ja. Så jeg må ta en ny test. Så nå har jeg fått covid. Våkne i morgen med sår hals. Lurer du hva det er for noe, så er det ikke så rart. Først og fremst, Anne Nybine. Det er så stramt at vi ødelegger jo alt som er. Men her må vi jo vise rommet. Her er seng. Åh, TV-en er bespunnet. Jeg har med meg PlayStation. Ja da, det er HDMI-kabel. Eller HDMI-inngang. Og da kommer jeg langt. Så her er utsikten. Dere ser det litt snø her, husk. Men det er så varmt. Det er helt vilt. Ja ja, det funker masse vi ser hjem. Og da har dere sett rommet som skal tilbringes alle timer i døgnet, bortsett fra når jeg trener, i de neste 14-15 dagene. Så nå skal jeg egentlig bare pakke ut, så det er neste. Da er vi på toppen av løypa. Og her er det ganske bløt snø, mens i andre delen er det ganske skarpt og fint fortsatt. Men dæven, den er lang, den bakken. Herre min. Og så varmt det. Nå er det, her i sola, så er det sikkert 15-16 grader i hvert fall. Det er helt sinnssykt varmt. Så... det er starten på dagen sin. Men det er jo helt nydelig da. Men dere ser jo borti her da. Det er jo ikke mye snø. Gjør fjellsiden her sola har slått på, så det kommer til å gå fort når sola begynner å smelte ting her også. Men for å få til berget, men i andre delen er det ganske mye snø. Men det var rundt det i hvert fall. Nå ser dere snøen her begynner å bli vanskelig løs. Iversen har tatt av seg jakka. Publikum med bakgrunn. Vi skal gå i baris, jeg da. Begynner å bli klar nå.
Jeg begynner å bli klar. Sliten. Ja, Hvor lenge har vi tatt bilder nå? Nei, nå har vi tatt bilder litt av stund. 5 minutter, kanskje. Nei, ikke mer. Nei. Nå har vi tatt bilder. Og gått ut løpet av. Her kommer sjefen selv også. T-skjorta. Tann går i t-skjort. Nå får jeg kjeft hjemme, så får jeg gå i nikker. Ja, ja. Så selv Emil har nikker, skjønner jeg. Hvem er det som kjeft deg? Altså, vi skal jo sette en ny trend her nå foran her, så bare følg med av Espen. Vi går først i toget. Vi skal sette... Er dere som bærer fanen, er det? Vi skal bære fanen. Det er Johannes. Han har bare gammelt høy på deg, seriøy. Jeg har vært så rutinert og skjønt at det er 2 uker, de blir lang, og de klærne kommer til å lukte. Så jeg skal gå skiring med meg. Ikke tren. Dette er ikke feil, altså. Start dagen litt ut her med bare få litt frisk luft. Vi skal ikke trene før klokka er 12, kvart over 12. Så nå er det klokka 11 snart, og det er bare å starte dagen med å sitte litt ute i sola og få litt frisk luft. Det gjør seg. Covid-test. Da sitter jeg her da. Kvelden før kvelden, eller dagen før dagen. Morgen smelter jo. Det er klart for sprint. Start på det her mesterskapet. Så nå sitter jeg og drikker vann fra et av sørene. En plass ned i Tyskland, sikkert. Og leggene er polert. Så det er jo tegn på at det begynner å bli alvor. Rubbetusen er drukket igjen, tatt opp fra fryseren. Så da må vi håpe at ting blir bra. Så det har vært trent for evigheterne. Har jo ikke gått skirring eller noen ting, så man krysser fingrene. Så da tror jeg egentlig vi bare sier godnatt, og så... Håper vi på en god dag i morgen. Da er den store dagen her. Jeg er ute og springer. Klokka er 6:50. Og her er det jo lyst. Så dere ser noen fjellene her. Det må ha vært minus i natt, for det er litt speik. Det har nok vært kaldt. Så det blir spennende å se forårene når vi kommer ned nå. Men vi er i hvert fall i gang med dagen. Make it a good one. Ja, vi er klar. Nærmer seg nå. Så det er et sånt såkalt ankomstintervju her, og så... Velkommen til stadionintervju. Ja, det var det det heter. Da, folkens. Har jeg endelig klart det. Verdensmester igjen. Klassisk sprint. Å, herregud. Så godt det var. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, men det har vært helt... Helt sinnssykt, faktisk. De dagene her har vært skikkelig, skikkelig slitsom. Og... Jeg har aldri hatt en sånn dag som det her, hvor det har vært så mye følelser involvert. Jeg klarte ikke å holde tilbake tårene. Det var rett og slett en følsom dag, og... Jeg vil bare si tusen takk til... Alle som har følt meg på vloggen, og som har følt meg på og støttet hele veien, det har jeg satt enorm pris på. Og den håper jeg i vloggen her blir litt bra også, så det er utrolig artig i hvert fall, og utrolig lett å få det til. Så nå skal jeg og Sola straks legge oss. Jeg har vært så sinnssykt inni din bobla. Og prøvde å forberede meg til det som skal skje om dagene her, og gjort alt jeg kan, så jeg har ikke filmet noe annet enn litt regn på kveldsmaten, så jeg har rett og slett ikke gjort noe, men uansett, jeg har bare rundet av en fantastisk, deilig dag i Oberstdorf, og så håper jeg på mer moro resten av mesterskapet. Så gutten er happy, det kan jeg i hvert fall skrive under på. Det ser jo ganske rått ut da, men i det minste. Det blir rått å høre nasjonalsangen vår, så det var... Det blir sykt. Kvelden før kvelden, på nytt. I morgen er 3 mil, så... Det blir jo... Frykt.
fryktelig spennende. Det blir langt, men jeg gleder meg. Jeg håper det blir kult. Det blir spennende å se. For meg så tror jeg egentlig bare fly. God natt, og så ses vi i morgen. Da er jeg klar for en ny dag. Ny mulighet her, nytt kjøring. I dag er det teamsprint. Jeg og Valnes skal ut og gå, så det blir spennende. Det blir en kul dag, forhåpentligvis. Vi får se. Vi får klinklart for oss, og får ta ting som det kommer, men ja. Jeg følte meg egentlig pigg i går, så det er et godt tegn. Så vi får ta med oss det, så vi prøver å gå ut her og gjøre en så god jobb som overhovedet mulig. Erik, du er verdensmester. For en forrykende sprintstafett. Ja, den her tror jeg var artig å se på. Jeg håper i hvert fall det. Vi prøvde å gjøre alt vi kunne for å lage mest mulig show og gå fortest mulig. Og jeg tror den var spennende å se på. Jeg synes i hvert fall det var veldig spennende å gå og nervepirrende på slutten der. Men heldigvis gikk det veien, og det å ta det på sammen som et lag, det er jo ingenting som er artigere enn jeg. Så teamsprint-dagene, dem kan vi ta flere av. Beskriv din makker Erik Valnes med ett ord. Nei, da må vi ta en Bjørn. Han er jo, det er klart, sånn som han, det er ikke beste forholdene for han heller, at det blir skikkelig løst, men han løser jo kanonbra og viser jo at han er i form, så da ble det jo ingenting annet enn perfekt, spør du meg. Gullmedaljen der, klær deg, Valnes. Her går unge Valnes og Klæbo opp da.